Ja, hvordan gjør man det her, da? Å, jeg drar frem, ja, ok. Han sa det, nå var det dritt. Ja, det er første gang. Nei! Nei! Yay! Nå skal jeg ta hole in one. Av putter. Nei! Å, boogie! Å, ripper han dølge. Nei, jeg tar det igjen. Se, den er nailig, ja. Jeg lar han, jeg lar han. Se, se, se! Han klarer det jo bra, jo. Hole in one! Å, snakkes gutta! Ja, alle klarer hole in one. Nei! Var på ditten, ditten, mamma. Aldri. Ja, du bare ruller rett over, Sander. Nei! Just a prank, bro! Pranksters! Å, fy faen. Nei! Hvordan chip, mann? Det går fint. Å, nå! Ja, se! Se, den er flott. Bra mappa. Nei! Jo da, jo da! Jeg tar det igjen, gutta. Bra, bra mappa, bra. Se nå, Sander. Nei! Å, jeg hoppet bare inn i veggen, ja. Jeg lurer på når Sander kommer og tar oss inn. Jeg gjør det nå, for den er for... Nei, jeg får hold in one. Ja. Åtte! Ja, se, jeg klarte det lett. Ja, et par. Nei, birdie, mener jeg. Boogie! Presse. Hva gjør du? Hvorfor blinker du? Vise oss til å gjøre det. Hva gjør du? Hvorfor blinker du? Nei, faen, du bare cheater. Nei, jeg håper du tuller. Oi, bra, bra mappa. Hei, gutta, følg med nå. Ja, hopp over, please. Oi, nå skjer det. Hvorfor vi... Åh, jeg stemmer deg til å bruke space, jeg. Det er ikke sens. Hvorfor? Jeg klarer aldri putten. Åh, en liten prick. Sir prick, faktisk. Mappa, se på det der. Sam, du kunne ta deg. Hold i vann, gutta! Nei! Det her er så sykt. Nå har du tapt, Mappa. Hæ? Nå vinner jeg, vet du. Aldri. Oi, Alv, den er stødig. Oi, Alv. Easy birdie. Nå må jeg putte. Nå må jeg putte. Fy. Ja, du må... Ja, du... Nei! Ja, du vinner, men... Get it, bro. Yes. Jeg surra. Okay. Oh my god.